takk. Tusen takk. Velkommen til Nytt på Nytt. Den gamle mannen som er hatet i store deler av verden, men som har holdt et folk sammen og gitt dem håp, er død. Neida, jeg bare tulla. Han skal selvsagt trene Fredrikstad neste sesong. Alle sier at det er tilbehøret som er det viktigste når man skal spise lutefisk. Dette har vi tatt helt bokstavlig og faktisk invitert tilbehøret hit som gjest. Journalist og forfatter Jan Otto Johansen. Gjesten på Knut Nærums lag snakker 6 språk, blant annet gresk, norsk og glykemisk. Kostholdsekspert Fedon Lindberg. Dette er Værnytt. Det er 250 forskere fra 8 land som har gått sammen om en rapport som sier at på grunn av menneskeskapte klimaendringer så vil Nordpolen være isfri om 50 år. Er dette noe som bekymrer deg, Fedon? Nei, jeg synes det er gledelig, for jeg har alltid ønsket å se isbjørnen, og nå begynner det å flytte liksom sørover. Og jeg har til og med vært på Svalbard, jeg fikk ikke se noen isbjørn, jeg er ganske... Det var ille. Du kom jo til Norge på 80-tallet, ja. Og hadde gledet deg til å ja, se isbjørn. Ja, det skulle være høydepunktet, men det... Ja, nå blir jo neste turistreklame reist til Kreta og se isbjørn. Ja, det var ikke så lenge, hvis jeg... Ja, men du tror isbjørnen kommer svømmende ned... Ja, de må jo ha noe landfast, altså den er ikke svømmende, de må jo liksom, de beveger seg gradvis sørover etter hvert som isen smelter vel. Ja, altså jeg tror at forskningen har kommet så langt nå at det kan vi ordne. Husk at det er en musa med øret på ryggen, han sydde på øret på mus, ikke sant? Og da kan man sikkert lage gjeller på isbjørn. Ekstrem dyreforvandling kan programmet hete. Vil du ha gjeller eller vil du ha vinger, herr Bjørn? Men isbjørnene er ikke så dumme heller da. De har jo overlevd i millioner år. De finner jo på noe sikkert. Nei, bare se på de som sitter rundt dette bordet. For noen millioner år siden så hadde jo alle gjeller. Nei, ja. Takk for deg selv, Johansson. Jeg tror det er en annen fordel da. En ting som jeg gleder meg veldig til er at altså, om 50 år så kan man da kjøre båt over Nordpolen, for isen er borte. Du kan ta båten over Nordpolen. Og da slipper vi alle de tullingene som skal gå på ski over Nordpolen. Herregud, jeg er lei av de, altså. Hva er det som trever i marka med sånne dekk trekkene etter seg? Husmødre over Polen er greia nå. Ja, det blir... Det er helt gærent med husmødre fra Polen, det er feil. Husmødre over Polen, det er helt i orden. Det blir vannski i stedet for, kanskje? Ja, det er mulig. Ja. Så må vi vel antagelig få slite med at Børge Ausland skal svømme tvers over Nordpolen. Jeg tror med det der klima, altså med klimagreiene, jeg tror at ikke det er grunn til panikk før Høybråten tar lappen for stor båt, og Bondevik flyr rundt i marka og samler inn 2 dyr av hvert slag. Ja. Prinsipielt så tror jeg ikke man skal tro så veldig mye på forskere heller, egentlig. Det er jo, du ser jo hvordan det var, gulrøtter, det var jo sunt i går, det er ikke sunt i dag, så man mener, kanskje så er det ikke så varmt likevel da. Kanskje vi får det mye bedre uten Nordpolen. Ja. Er ikke gulrøtter sunt? Ja, det var i går det. Er det viktig at du kan få store tenner av å spise for mye gulrøtter? Ja, over tid.